Analyse av nitrogsblanding og planlegging. Man må alltid analysere nitrogsblandingen personlig før bruk. Dersom dykkesenteret ikke tillater at du gjør analysen personlig, spør dem om å sjekke den igjen i ditt nærvær, og vær sikker på at oksygenprosenten er riktig. Den maksimale aksepterte variasjonen mellom resultatet til analysatoren og den forespurte oksygenprosenten er pluss eller minus 1%. Den vanligste typen analysator har en elektrokjemisk sensor. I Norge er det vanlig å bruke analysatoren direkte på flaskeventilen. Husk å åpne kranen svært forsiktig og bare så mye at det siver tilstrekkelig gass ut for at analysatoren kan måle. Analysatoren er et sensitivt instrument. Varmen fra fingrene dine, vinklingen av sonden og fuktighet kan påvirke målingen, så vær forsiktig når du bruker den. Før du analyserer blandingen, må du kalibrere instrumentet med luft. I praksis blir en flaske med luft analysert, og når målingen på instrumentet har stabilisert seg, setter du lesningen til 21%. Bare etter at du har gjort dette, kan du analysere blandingen. Instruktøren din vil la deg analysere blandingen din, planlegge og gjennomføre et nitrogsdykk. En del av Advanced Open Water Diver Nitrogsdykk er å sammenligne data fra en nitrogscomputer med en ekstra computer som er innstilt på luft. Du vil bli overrasket over den ekstra bunntiden som nitrox vil gi deg. God dykking!